Yes, da skal vi se litt på bruken av det som kalles rem for å angi på en måte størrelser i CSS. Da. Jeg har her en enkel nettside hvor jeg har angitt størrelsen på skriften til 16 piksler for HTML-elementet. Og det er litt av poenget med å bruke rem, det er at alle størrelser nå, ellers for eksempel overskriften min og avsnittet, vil nå være relativt til denne grunnstørrelsen, eller man skal kalle det, standardstørrelsen for tekst på nettsiden. Så to rem, det betyr på en måte to enheter, hvor den ene enheten er da 16 piksler. Så to rem, det vil bli 32 piksler, så overskriften min vil bli 32 piksler, og avsnittet vil bli akkurat 16 piksler. Så her har jeg en overskrift og et avsnitt, så ser vi hvordan det vil se ut da på nettsiden. Da blir det sånn. Fordelen med dette er at jeg nå kan justere hele siden. Hvis jeg sier at i stedet vil at grunnstørrelsen skal være 20 piksler, eller jeg kan ta litt mer, så det synes 30 piksler, så endrer jeg den i HTML-elementet, og da gjelder det på en måte, da blir 30 piksler den nye enheten min innenfor RM. Så nå ser vi at overskriften, den vil nå bli, ja, vi kan inspisere og se, og da ser vi jo gjerne at den har elementet, da, har font size 1 rem, men hvis vi går og ser på den som heter, kan vi se hvordan er den, computed her, så ser vi hva den faktisk har blitt da, font size, så står det at det er 30 piksler, mens overskriften, den har da blitt 60 piksler. Så vi ser her, ja, kan vi se, ser her nede da. Det som kanskje ikke er så lurt da, med å angi det på denne måten, det er at nå har jeg angitt absolutt på en måte verdien, eller størrelsen, i piksler. Jeg kan gå tilbake til 16 piksler. 16 piksler er på en måte standard som regel i en nettleser, så derfor har jeg brukt det. Men hva skjer hvis for eksempel en svaksynt da, går inn på innstillingene i Chrome, eller nettleseren sin, det finner man her på innstillinger, og så er det innstillinger. Og et sted ned der så har vi skriftstørrelse. Og kanskje hvis du er svaksyn, så har du satt opp den til å være stor. Se at nå endrer skriftstørrelsen seg her i innstillinger, men min nettside er helt lik da. Og det er fordi jeg nettopp har satt grunnstørrelsen til å være 16 piksler, så den vil være akkurat 16 piksler. Det som er lurere å gjøre da, er for eksempel å skrive 100%. Det vil egentlig bety da default-størrelsen til den nettleseren din. Men hvis noen endrer innstillingen i nettleseren, så skal vi se, da endrer den seg. Så nå er den på en måte henger sammen da, med den størrelsen som noen angir, hvis noen vil vanligvis ha litt større størrelse. Så det er litt sånn måten vi bruker rem på da. Og jeg kan da endre den størrelsen. Hvis jeg vil ha den større, kan jeg sette 200% for eksempel, så den blir dobbelt så stor da. Så, men grunntrikset er det stort sett at man skriver 100% her, og så angir man da forskjellige størrelser på de forskjellige elementene sine. Ok.